Gode president. Først vil jeg få takke utenriksministeren og klima- og miljøministeren for gode redegjørelser. Og det viser jo at både koronapandemien og ikke minst klimautfordringene, de løses de er grenseoverskridende og kan kun løses ved grenseoverskridende samarbeid. Og utenriksministeren viste hvordan EU i kjølevannet av pandemien styrker sitt samarbeid på flere områder, slik som helseberedskap og økonomisk gjenoppbygging. Og jeg er veldig glad for at regjeringen vil støtte helhjertet opp om norsk samarbeid med EU, og ikke minst EØS-avtalen. Og jeg synes det er ganske utrolig at Senterpartiet nå vil skrote EØS-avtalen og sette norsk økonomi på spill i en svært alvorlig situasjon. Det er et område, president, som jeg vil nevne, som også gjør det klokt for Norge å se til EU og samarbeide med EU, og det er spørsmålet om falske nyheter, såkalte fake news. Og la meg nevne et par initiativer i EU-regi. For det første har EU fremmet en handlingsplan for å møte desinformasjon, den såkalte Action Plan to Step Up Efforts to Encounter Disinformation. Og her nevnes eksplisitt hvordan man kan samarbeide med sosiale medier. Et annet område er opprettelsen av The European Digital Media Observatory, CEF. Det organet vil kartlegge aktører som aktivt jobber mot falske nyheter, og initiativet ble satt i gang i sommer. Desinformasjon og villedende spredning av informasjon er alltid en utfordring, og det har vi ikke minst sett under denne pandemien. Og det er i en tid hvor sosiale medier mer enn noen gang får en stadig større del av befolkningens mediekonsum og informasjonstilgang. Under en pandemi er vi ekstra sårbare for kommunikasjon som sprer mistillit og undergraver myndighetenes budskap. Og det er i liberale demokratier alltid en stadig avveining mellom det å bidra til at informasjon om viktige spørsmål er riktig, samtidig som at vi skal bevare ytringsfriheten. Men vi ser nå at sosiale medier har begynt å ta dette på alvor, og vi har fulgt med innlegg på Facebook og Twitter. I etterkant av det amerikanske presidentvalget så ser vi at plattformene nå flagger innlegg som fremmer kontroversielle påstander. Selv den sittende presidenten har fått merket det. Jeg vil derfor si at et tett samarbeid med EU vil styrke arbeidet mot falske nyheter.